President, vi ikke i mål. Vi ikke i mål før alle elever får muligheten til å kjenne på mestring i klasserommet. Det kanskje derfor vi står i denne salen her, fordi vi alle opptatt av at elevene skal fullføre et løp, og skal få muligheten til å leve meningsfulle liv og utfolde sine drømmer og ambisjoner. Vi vet at en god skolegang og en god lærer avgjørende, og at en god skole som gir muligheter bra. Det derfor lite forståelig at noe av det første grepet regjeringen gjorde i kunnskapspolitikken var å fjerne mange av de tiltakene som bidrog til å heve kunnskapen og mestringen hos elevene. Det handler om lærerspesialister som fikk mulighet til å faglig fordype seg, teste ut pedagogikk og god undervisningspraksis for at alle elevene skulle lære mer. Man fjerner kompetansekrav i norsk, matte og engelsk til lærere som utdannet før 2014, og det skapes usikkerhet knyttet til fraværsgrensen i Hurdalsplattformen, og hvorvidt elevene skal være til stede i undervisningen. President, det grunn til å bekymre seg når vi vet at 1 av 4 elever begynner på ungdomsskolen uten å kunne lese skikkelig. I en klasse med 28 elever utgjør det 7 barn. Etter over 2 år med pandemi og en streik som har rammet tusenvis av elever i landet ganske hardt, det nå viktigere enn noensinne å sette elevene i sentrum. Tida ikke inne for å fjerne gode tiltak som vi vet fungerer. Jeg kan forstå at regjeringen vil vise egen politikk, men spørsmålet jeg alltid faller tilbake på hva vil denne regjeringen med norsk skole? Tidlig innsats var noe av det viktigste Høyre i regjering gjorde for å fange opp elevene tidlig og legge til rette for løp som passer den enkelte. Det avgjørende for om elevene fullfører skolen, for at lærere får tilpasset undervisningen til elevene, man kan få utfordringer på sitt nivå, og igjen at man opplever mestring. Jeg savner et Arbeiderparti som setter kunnskap i skolen og elevene først, som anerkjenner at valgfrihet et gode fordi vi skal ha alle elever gjennom et løp, som anerkjenner at det kan finnes alternative veier til målet, og forstå at å sette krav faktisk viktig. Hvor de ekstraordinære tiltakene, og ikke minst tiltakene på lang sikt for å heve de grunnleggende ferdighetene til elevene i lesing, regning og skriving? Vi vet at det store kvalitetsforskjeller i skolen mellom kommuner og i ulike fylker, og derfor blant annet nasjonale prøver viktig for å kartlegge hvordan vi faktisk skal få alle elever med oss. Det trengs en strategi og politisk vilje for å tette kunnskapshullene blant elevene våre, og hvordan vi faktisk i fellesskap mellom kommune, fylke og stat skaper en skole der elevene våre går ut med den kunnskapen de trenger, og til å kunne sette retning på sitt eget liv. President, man kan ikke bygge hus uten å støype grunnmuren først. Derfor ber jeg om at kunnskapsministeren bruker sin innsats og krefter på hvordan regjeringen vil tette kunnskapshullene, framfor å fjerne lærerspesialister, krav, fritt skolevalg, så tvil om fraværsgrenser og gjøre det vanskeligere å få et tilpasset skoletilbud. Og ikke minst at man begynner å snakke om kvalitet og innhold. Bør ikke elevene nå settes først, framfor et system som blir gjort enda mer rigid? Jeg tror det, og nettopp fordi at vi ønsker muligheter for alle. Takk.